nå ser på binomisk fordeling, og jeg vil skrive opp eksplisitt hva binomisk fordeling er, og dette her har vært gitt på eksamensoppgave en gang. Binomisk forsøksserie, bin forsøksserie, det er 1, 2 mulige utfall. Det er frisk eller ikke frisk. Og det er akkurat det samme faktisk som det er på øving nummer 3. Hvis du tar straffe, så gjør du et forsøk. Og det er to utfall. Enten så skårer du, eller så skårer du ikke. Det synes jeg er et godt eksempel på et binomisk forsøk. Straffe, enten så skårer du, eller så skårer du ikke. 1 eller 0. 2. Samme sannsynlighet for suksess i alle forsøkene. La oss si da at du i løpet av en kamp får 5 straffer, og så det er samme sannsynlighet for at du skårer. La oss si at det er 90% sannsynlighet for at du skårer. Så da antar vi at det er 90 på alle 5 straffer. Samme suksesssannsynlighet P. Suksesssannsynlighet P for alle N forsøk. Du får N straffer i løpet av en fotballkamp. La oss si at du får 5 straffer. Og at det er 90% sannsynlighet for at du skårer på hver av dem. 3. Uavhengige. Det betyr at hvis du bommer på den første, så kan det være mye psykologi. At da kan det hende at du bommer på neste, fordi at du blir nervøs og sånne ting. Men sånne effekter ser vi bortifra. Det er 90% sannsynlighet på at du skårer på de 5 straffene du får, for eksempel da, 5 straffer i løpet av en fotballkamp, uansett om du har skåret på de andre eller ikke. Så vi antar uavhengighet, for hvis det er avhengighet av mye sånn psykologi og sånn inn i bildet, så blir det her så uoverkommelig vanskelig at vi greier ikke å gjøre noe med det. Så vi forenkler litt situasjonen og sier at straffesparker eller forsøker er uavhengig. Og til slutt, vi har Nils antall forsøk. Og det er det som er, så hvis vi ser her nå, at hvis vi tar bare disse 3 her, det her er Bernoulli. Bernoulli med P. Men hvis vi tar med også at vi tar hele greia, her nå med N forsøk, der vi også inkluderer at vi har N forsøk, så kalles det binomisk. N og P. Så vi kunne ha skrevet sånn som dette her, at Bernoulli, så hvis vi har her N lik 1, så bare kladde på siden her nå. Det trenger dere ikke å skrive. Man kan si at hvis vi har binomisk, med 1 forsøk, komma P, sånn som det her, så er det per definisjon binomisk P. Right? Får vi si at binomisk, det er Bernoulli. Så hvis vi har bare 1 forsøk, så er det Bernoulli. Så hvis vi har 1 forsøk med suksesssannsynlighet P, så er det fortsatt sånn at det er 2 mulige utfall, og da er det ikke viktig å snakke om uavhengighet, altså vi har bare 1 forsøk. Men hvis vi har 1 forsøk, da er uavhengighet helt avgjørende. Så vi kan si det på følgende ting, at dette er storebror. Storebror til Bernoulli P. Og da er greia. Da kan vi se på det som dette her, skal vi straks komme tilbake til det, at vi har 2 typer kuler i en urne. Det ene er suksesskulene, der vi skårer på straffe, og det andre er fiaskokulene, der vi ikke skårer. Men da kommer greia. Vi vil ta et eksempel i først, for det tror jeg er det beste. Alle sammen slå opp oss her nå på side 144. La oss se på en forsøksserie med N lik 5 forsøk. Det kan være 5 straffespark, for eksempel. Jeg vil prøve å få vekk den der. Nei, den vil ikke vekk. La oss videre anta at forsøket oppfyller 4 kriterier for binomisk forsøksserie. Hva er sannsynligheten for suksess, fiasko, for de 3 suksesser i løpet av
av totalt 5 forsøk. Det betyr at vi skårer på den første straffen, vi skårer på den andre, vi bommer på den tredje, skårer på den fjerde, og vi bommer på den siste, femte og siste. Hva er sannsynligheten for at det skjer? Ok. Det skjer på, siden de uavhengige, så vet vi at da kan vi bare multiplisere det her. Eksempel. La oss ta straffespark. Det kan for eksempel være det. N lik 5 forsøk. 5 straffespark. Og så skal vi regne ut sannsynligheten for suksess, suksess, fiasko, suksess, fiasko. Men det her, det er jo det samme som, om du vil da, så kan vi se på dette her som suksess, som dette her. Nå skriver vi veldig mye notasjon som dere ikke trenger å gjøre. Vi kan heller gjøre det litt enklere her nå. Suksess og, for det er mengder vi snakker om da, som vi kan ta snitt av, og fiasko, og suksess, og så hva siste var? Fiasko, var ikke det? Sånn. Men dette her er en mengde, og det her, hva er det for hvordan symbolet tar? Sier det høyt. Og ja. Og så sier vi at, nei, men siden disse her var uavhengige, for vi antar at straffesparket er uavhengig. Det har vi antatt her, for vi har antatt at det er en binomisk forsøksserie, ja, men da antar vi at de er uavhengige. Da blir ågen her bare hva for noe? Et produkt av sannsynligheten. Hvordan setninger vi bruker da? Produkt. Eller multiplikasjon. Hva heller setninger? Multiplikasjonssetninger, men den vi lærte om tidligere. Som sier det at P av A og B, det er det samme som P av A ganger P av B. Dersom P av A gitt at det regner i Kina, ikke betyr noen ting som helst som er P av A. Dette er uavhengig. Det kalles da den spesielle multiplikasjonssetningen. Så da vet vi at og her blir bare ganging. Så da blir det P av, ja, nå skriver vi bare kort versjonen av, ikke alle som krøllene har nå, for vi skjønner hva det betyr. P av suksess gange P av suksess gange P av fiasko gange P av suksess gange P av fiasko. Men, hva var da, hva er sannsynligheten for fiasko, nei for suksess? Lille P, vi kaller den her for lille P. P. Hva var sannsynlighet for suksess der igjen? P en gang til. Hva var sannsynligheten for fiasko? Hva var sannsynligheten for fiasko? 1 minus P. Ganging da, 1 minus P. Hva var sannsynligheten for suksess igjen? P. Og så til slutt, sannsynligheten for fiasko, 1 minus P. Det her er det samme som, hvor mange sånne p'er har vi? 3. Så det her er det samme som p i tredje. P i tredje ganger 1 minus p i andre. Da er vi ferdig. Jeg har et spørsmål til dere. Er det noen som vet hva 3 pluss 2 er? Det er 5. Sånn må det være at summen av eksponentene her må bli Nils, altså 5. 3 pluss 2 må bli 5. Fordi at av de 5 forsøkene vi gjør, så er det 3 av dem blir suksess, da får vi mål, og 2 av dem blir ikke mål i straffen. Så da ser vi at det blir på denne, så 3 pluss 2, det må bare bli 5. Pause.